Hei hei, Jonas Oppen her. Det ganske mange som ikke har vært på hockeymatch før og ikke kan de grunnleggende reglene, så skal jeg gå igjen med dere da. Hvert lag har fem mann på isen, pluss keeper, og matchen spilles over 3x20 minutter. Det uavgjort etter de tre periodene, så det sudden death. 5 minutter, 3 mot 3. Det fortsatt uavgjort da, så det straffekonk. Best av 3 straffer, og deretter første mål du vinner. Hvis du vinner på fulltid, så får du 3 poeng. Hvis du vinner på overtid eller i straffekonk, da får du 2 poeng, og motstanderen får 1. Ja, her har du hockeybanen. Den delt inn i 3 zoner. Du har vår zone, midtzonen og motstanderens zone. Og så ser du at det blue line, red line og blue line her. Offside først da. Hvis vi har pucken i vår egen zone og skal inn i motstanderens zone, så må pucken gå over denne blue line først, før noen av medspillerne våre kan gå over. Så hvis jeg kommer her med pucken, da kan ikke en på mitt lag stå her og vente. Og jeg tar over da og blåser dommeren. Så, for at jeg skal kunne gå med her uten at dommeren blåser, så må alle gutta her bak meg. Eller gå over prikk prikk med pucken. Icing. Da skal pucken bli skutt fra vår zone. Over red line, over blue line og over mållinja. Uten at motstanderen stopper den, da blir icing. Og den kan bli skutt fra vår egen zone, eller fra midtlinja og hit i midtzonen. Det også noe som heter offside i målgården. Det ser dere at det denne her halvmånen foran målet. Hvis pucken går inn i denne zonen, da, for eksempel på en retur, da kan du gå inn der og prøve å krige den inn videre. Men hvis du står inn i denne zonen før pucken, da blåser dommeren og så gjør han sånn offside i målgården, og så blir det dropp utenfor motstanderens zone. Det er ikke alt som lov på hockeybanen. Visse ting får man utvisning for, og da blir man spillende med en mann mindre, altså undertall med 4 mann på isen, og så hvis du tar enda en utvisning, så kan det bli 3 mann på isen. Noen av de mest vanlige utvisningene er for eksempel hekting. Da tar du og bruker kølla di til å hekte opp en annen motspiller og dra han vekk, eller få til å miste pucken, eller på en eller annen måte hindre han å skyte, eller noe lignende. Da får du 2 minutter utvisning. Samme for slashing, da slår du med kølla di over hendene på en, eller ofte over hendene, kanskje på beina, det spiller ikke noe rolle, da blir slashing. Hvis du tripper den, da tar du den i beina, og hekter den, eller slår, eller gjør et eller annet nede på beina så han faller, eller hindrer den å gjøre det han prøver på, da får du også 2 minutter utvisning for tripping. Det er vel det mest vanlige, så har du interference, det betyr at du takler en motstander uten puck. Og så har du litt grovere utvisninger, det jo for eksempel takling bakfra, da får du 2 minutters utvisning på laget, og 10 minutters utvisning personlig. Samme for hodetakling, hvis du takler en i hodet, da får du 2 pluss 10. Så er det mange andre utvisninger, men det er vel de mest vanlige. Hvis jeg har pucken, og en hekter meg, men jeg mister ikke pucken, jeg fortsetter å holde på den. Da tar dommeren opp hånda, og så er det avventende utvisning, heter det. Da får jeg lov å holde på vårt lag. Vålinga får lov å ha pucken, og lage sjanser og prøve å lage sjanser så lenge vi vil. Og da går keeperen vår, så får vi en mann mer på banen. Med en gang motstanderlaget treffer på kontroll over pucken, da blåser dommeren. Så det er ikke farlig at keeperen vår har gått ut. Med en gang vi gjerne har pucken, så blåser han, og så tar han for den avventende utvisningen som han har ventet på å ta.